Ja, så var vi på tur igjen. Så får vi se hvor vi ender. Ingenting er bestemt med bobil. Vi har luftet bobilen med å kjøre en tur til Angres. Det var kongens ferieby det. Madrid er jo for kald om vinteren og for varm om sommeren. Så derfor bygde han seg et kjempepalass i Angres og noen gedigne hager som er veldig berømte. Dessverre er det et stort forfall i disse hagene. Men i august i 2014 la jeg ut en masse reiser og billedbrev som viser litt hvordan det ser ut i hagene. Fuglelivet i elven er jo veldig hyggelig for alle turister da. Og det ser jo fremdeles langs elven veldig fint ut i hagene. Men som sagt, inni hagene er det forfall. Men det var en hyggelig tur i Aranjuez allikevel da. Det er jo fint i Aranjuez. Det er bare det at det er jo så mye å vedlikeholde noe sånt. Det er jo ja, lite statsbudsjett i seg selv. Så Aranjuez trenger noen rike som kan sørge for at hagene her blir satt i den stand de var på 1600-tallet, da kongen bygde dette anlegget. Hvis du ser mellom trærne her, så er det en del ubeplantet områder uten en eneste vekst, og det har vi aldri sett her før. Men det er som sagt noen fine ting fremdeles, altså. Men vedlikeholdsbudsjettet, det er Spania i krise, og dette er mye, mye å vedlikeholde, som sagt. Angres er vel først og fremst populært som reisemål for spanjoler, men på campingplassen her er det faktisk ganske mange engelskmenn. Og selv om det ikke er mer enn sånn ca. 15 grader, så går jo de i shorts. Engelskmenn er vist forpliktet å gå i shorts når de er i England, nei, i Spania. Og så ble det natt. Så får vi se om vi får tid å se litt mer på palasset og den hovedhagen i morgen. Vi får se. Ha en riktig, riktig god kveld og god dag.